Som kjent var det hungersnød i Norge på 1800-tallet, og mange menn måtte over til Danmark for å hente korn til familien sin. Nå skal jeg fortelle dere om en, kanskje den modigste av alle, Terje Vigen. Nei! Hvorfor gjorde du det? Ja! Skal jeg gå? Ja. Ja, det var dårlig med fangster da. Det var ingenting jo. Nå skal vi gå til middag. Terje, vi har ikke med korn igjen. Ajo! Terje, du må være veldig forsiktig altså. Eggvenner ble helt skagrak. Du må bli tatt, vær så snill. Jeg skal prøve så godt jeg kan. Jeg er så glad i det. Ja, jeg vet det. Hvor er jeg? Jeg vet det, Nei! Alt gikk som planlagt på Terje Vigen. Da han kom til norske kysten. Og så var flyktet. Susvarende. Jeg er Spider-Man. Spider-Man. Spider-Man, det er fint. Hva som har flyktet. Ajo. Gå. Til tross for sin sorg, fortsatte Terje Vigen sitt liv. Som kystlos. Ok. Vent da! Historien om Terje Vigen, mannen som har fått alt. Ja, men hva som skjer nå? Lonely? Nei, hvis du er lonely. Det er drit i da. Det er jævlig råd. Møppelshow. Du vil ha køren mitt. Faen. Weed egg. Hvorfor ikke jeg? Nei.